Hei, og velkommen til Grunnstoffene, en podcast der vi skal snakke om byggesteinene alt rundt oss består av, til og med oss selv. Mitt navn det Gunstein Skomedal, og med meg har jeg Ole Martin Løvik og Birte Runde på link. Alt bra med dere? Ja, og damene først, ja. Er alt bra med meg? Ja. Ja, ja, som vanlig fra Oslo, alt alldeles glimrende. Supert, og dere klar for å spille inn andre episoder nå, av denne serien som skal vare opp til 118 episoder da. Pluss, hvis vi skal ta noen grunnstoffer flere ganger, så blir det enda flere da. Ja, ikke sant, men forrige gang så fortalte dere om favorittgrunnstoffene deres. Hva var det igjen? Jeg sa palladium. Og jeg gikk for gull. Ok, men så endte vi opp med å snakke om hydrogen, for det var jo det første. Men i dag skal vi bevege oss et stykke bort over det periodiske system. Og vi har rett og slett tenkt å snakke om nikkel. Var det yndlingsgrunnstoffet ditt, Gunstein? Nei, det var ikke det. Så dere lurer litt kanskje hvorfor har vi havnet på nikkel? Ja. Kan dere noe om nikkel, dere? Ikke så mye? Det jeg forbinder med nikkel, det vel nikkelallergi. Ok, det såpass. Jeg har ikke det selv, men det det Nei. Man har blitt skremt opp igjennom, at nikkel farlig. Så det håper jeg får kanskje avkreftet i dag da. Kanskje ikke er så farlig. Nei, for jeg tenkte denne gangen så må vi jo rett og slett litt ut av sirkelen her og finne en ekspert. Men da vi jo veldig heldige, for vi trenger ikke å dra så veldig langt. Det har seg nemlig slik at når jeg sykler til jobb, så passerer jeg en fabrikk som ganske unik i europeisk sammenheng. Og jeg tror det et av de få stedene i hele Europa som produserer nikkel. Og jeg snakker da selvfølgelig om Nikkelverket, som en institusjon i byen Kristiansand, litt på linje med alle bedehusene og Sør Arena. Jeg tror en gang i tiden så jobbet det over 1600 personer da, i den størrelseorden. Og jeg har jo hatt mange familien og venner som har vært innom fabrikkens vegger opp gjennom årene og arbeidet. Og i dag så toner kanskje denne fabrikken litt sånn ensom der, som en sånn gammel majestet i innseilingen til Kristiansand etter en harritur til Danmark med danskebåten. Men likevel så skjer det jo ganske fortryllende ting innenfor dets vegger, og det derfor vi har en av de fremste ekspertisene på dette grunnstoffet, og som også hovedgjest i dagens episode, som har jobbet Nikkelverket ganske lenge. Vil gjerne ønske hjertelig velkommen til deg, Ole Dotterud. Tusen takk. Ja, hvor lenge har du jobbet på Nikkelverket da? Jeg startet å jobbe der i 1989, så jeg har passert 34 år. Ja, det ganske bra. Det vanlig på Nikkelverket å bli der lenge? Ja, det er en bedrift med lite gjennomtrekk, for å si sånn. Så i min tid så har jeg opplevd mange personer som har passert 50 års ansettelsestid. Ja. Jeg er ansatt på forskningsavdelingen. Vi har en ganske stor forskningsavdeling med over 25 ansatte. Og jeg ble utdannet sivilingeniør i kjemiteknikk på NTH i 1981, og så har jeg en doktoringgrad fra samme institusjon i 1990, innenfor et spesialfelt som kalles solvent extraction eller væske-væske ekstraksjon. Det også en teknologi som brukes på nikkelverk. Da. Ja, så dette noe egentlig du har jobbet med hele livet nesten? Ja, det startet med diplomen, og så fortsatte vi. Ja. Ja, men det fantastisk. Da har vi jo virkelig en ekspert her, har vi ikke det, Birte og Ole Martin? Vi må jo si at vi er fornøyd med det. Jeg har egentlig spurt om dere hadde noe, altså, om ikke dere kan så mye om nikkel, så vet dere kanskje noe dere har som dere relaterer til nikkel, Ole Martin. Ja, jeg har tatt med et lite dobbelt A-batteri, et nikkel-metallhydrid-batteri. Det høres ut som det inneholder nikkel i hvert fall. Det inneholder nikkel, og det inneholder også metallhydrider, og det er litt morsomt, for dette blir jo en kobling til forskning som jeg har holdt på med i en 10-årsperiode på Institutt for energiteknikk på Kjeller utenfor Oslo, hvor vi forsøkte å finne gode metallhydrider for hydrogenlagring til det grønne skiftet. Og der er koblingen mellom hydrogen og nikkel? Ja, det er en slags kobling mellom nitrogen og nikkel. Altså dette nikkel-metall-hydrid-batteriet, det har jo, alle batterier har to elektroder, og den ene elektroden er nikkel, også ut fra navnet, hvor det er liksom nikkel-hydroksid eller noe sånt, som lagrer hydrogenionene, og på andre siden så er det et metall som kan bli fylt av hydrogen og bli et metallhydrid.
Og det er den måten du transporterer ladning frem og tilbake ettersom du lader det og lader det ut. Så dette er et batteri, oppladbart batteri. Nikkelbatteri. Og jeg tror vi må snakke litt mer om batteri i denne episoden, for det er helt klart at nikkel spiller en stor rolle når det kommer til batterier, og det kan vi sikkert komme tilbake til, Ole. Men jeg tenkte først, i dag så skal vi gjøre... Skal du høre hva jeg har med meg også, eller, Gustav? Ja, har du med deg? Unnskyld. Ja, jeg har faktisk en femøre. Norsk femøre. Jeg har ryddet hjemme i boden og funnet en gammel myntsamling hvor jeg har mynter fra hele verden og gamle mynter. Så endelig fikk jeg bruk for den myntsamlingen. Så den er laget av nikkel, rett og slett? Eller den og nikkel? Jeg regner med det. Ja, det er jo en del nikkel i mynter, er det ikke det? Kanskje det var? Jo da, det har nikkel vært brukt i mynt lenge, det har det helt siden 1850-tallet. Så, men det er gjerne en legering da med kobber. Spennende. Men ok, kan vi få lov til å gå tilbake til eksperimentet nå? Er det greit? Fordi jeg tenkte vi skal snakke, rett og slett det der med mynt, det er noe vi skal prøve rett og slett å lage vår egen nikkelmynt kanskje litt senere. Og det vi skal starte med, det er nikkel. Jeg har tatt med litt nikkel i form av skum. Det er jo litt spennende form av nikkel. Og det vi skal gjøre nå, få litt hjelp av deg, Ole, det er jo rett og slett, og dette er noe alle kan gjøre hjemme, basert på, ja, så lenge du har nikkel da, basert på ting du finner på kjøkkenet. Så vi skal rett og slett prøve å løse opp nikkel i eddik. Så her finner du det du trenger. Du kan ta et tomt glassbeger, som har tidligere vært brukt til ripsgelé, men det er vasket og rent nå, så det skal kunne brukes. Og så hvis du kan helle opp litt eddik oppi der, så kan du lure på hvorfor eddik, men eddik er jo en syre. Og den er ikke veldig kraftig, 7% eddik, men det er likevel ganske surt, og det kommer du sikkert å snakke litt om senere, tror jeg. Bruk av syre når du skal jobbe med nikkel. Men det kan hjelpe deg å løse opp nikkelet. Men vi trenger litt ekstra, vi trenger litt salt oppi, så hvis du kan ta litt salt oppi eddiken. En vanlig borsalt er det, eller? Borsalt, rett og slett. Og så har vi tatt den uten jod, for vi har ikke kommet til jod enda. Så det får vi ta når vi kommer til denne episoden. Sånn, det er sikkert fint. Og så røre rundt med en plastgaffel som vi hadde her. Det man har oppi det, eddik og borsalt. Og hvis du husker forrige episode, så elektrolyserte vi hydrogen. Da tok vi bare salt i vann. Denne gangen så trenger vi litt syre i vannet. Fordi hvis vi hadde bare et vann, så ville ikke... nikkel løser opp så lett. Men når du tar litt eddiksyr oppi, så vil det hjelpe å kunne løse nikkel i vannet. Og så har vi litt salt, og det er samme som sist. Du trenger en, for vi skal bruke strøm her til å løse opp nikkel i eddik. Og da trenger du en væske som også kan lede strøm, så derfor tar vi rett og slett salt i. Stemmer ikke det, Ole? Er du med på tanken her? Ja, jeg er med på tanken. Ja. Det er sikkert bra. Er det noen grunn til at du bare tar vanlig 20% eddik? Hadde det ikke vært lurt å ta det siden 35%? Du får kjøpt det også i butikken. Du tenker på denne? Ja, nettopp. Jeg har den med. Så vi kan hvis ikke det funker, så tar vi den. Nei, ja, akkurat du har det. Vi har 35, men jeg tenkte litt sånn HMS. Ja, da må du ha bryll, kanskje. Så jeg tror jeg det funker med 7% eddik, men vi kunne jo gjort det, hadde ikke gjort enda bedre hvis ikke. Så skal vi ta, hvis vi bretter de over kanten her, begge de to. Da har vi tatt da nikkelskum bruker jeg, men man kan bruke en vanlig nikkelfolie, hvis man er heldig å få tak i det. Men stopp litt, kan man få kjøpt det hvor som helst? Nei, det vet jeg ikke. Nikkelskum kjøper du på eBay, alt sånn nikkelting kan du kjøpe på eBay på disse der, skum og metallplater og alt mulig. Jeg vet ikke om de har det på jernvarebutikken. Det vet ikke jeg heller, men nikkel, det er ikke noe vi produserer av den formen her. Nei, så skal vi ta oss og sette det nedi. Det må jo ikke berøre hverandre. Skal vi sette litt opp da, så jeg vet ikke om det er mulig å se på kamera. Kanskje vi kan zoome inn litt. Så må vi da sette på strøm, og da har vi pluss og minus her, som vi kan bare koble på hver ting. Så det tenker vi bare gjør. Vi må kanskje ha litt nærmere da. Sånn, rett og slett. Sånn at han klemmes fast på kantene. Hva slags strømskilde er det du har nå, Gustav? Ja, jeg tenkte egentlig å bruke et batteri, men det kan man gjøre. Du trenger bare et vanlig... 3-volts batteri eller noe sånt. Og så kan du koble rett på. Jeg har jo noen klyper, man kan egentlig bare bruke en kobbertråd eller ståltråd.
som leder strøm og kobler batteri. Jeg har jo med en litt mer fancy strømkilde, der du kan justere spenningen og strøm, for da kan vi liksom selv bestemme. Så det jeg tenkte, nå skal vi sette på strømmen her. Jeg spør meg en ting. Ja. Kan man bruke en sånn der jumpstarter til kickstarter til bilen for å som strømkilde? Da får du i hvert fall mer enn nok. Jeg vet ikke hvor mye spenning trenger du for å få løst nikkel. Er det ikke 3 volt skulle holde? 3 volt skulle holde. Okay. Vi får komme tilbake til akkurat hvorfor det hva det har det å si hvor mange volt det. Men altså det ene lille batteriet som jeg hadde med er ikke nok altså med andre ord, så nå koble to stykker sammen, eller ha altså et sånn røykvarslebatteri ville jo funke veldig bra, det 9 volt. Jeg tror vel det er en nikkelhydridbatteri okay. Også ville fungert, ja. Halvannen volt? Ja. Ja. Det kan se her, for det, nå har jeg skrudd på. Og det som, kan du forklare hva som skjer nå, Ole? Hva observerer vi her? Ja, vi observerer... Når vi satte på en strøm på 1 ampere og 2,7 volt. Vi observerer litt gassdannelse. Ja. Og den min elektrode, er den svarte her. Yes. Den andre... Anoden? Anoden, ja. Den andre er det ingenting på, men den skal da løses opp da. Ja, jeg tror du inne på noe der. Så nå skal vi rett og slett la denne stå og kose seg litt. Så får vi se om det skjer ting etter hvert. Jeg regner vi vil se det på fargen etter hvert. Jaha. Tror du ikke? Ja, vi får se. Da kan du kanskje forklare hvorfor også. Men jeg tror vi må litt videre. Vi skal rett og slett til faktaboksen. Og da skal vi prøve å teste det litt da, Ole. Hvor mye du kan med nikkel. Så jeg har forberedt en liten test der. Og det første jeg skal spørre om er selvfølgelig hvilke atomnummer nikkel har. Det er et godt spørsmål. Hvor mange protoner er det i kjernen? Det er vel, er det 27? Nesten 28. 28. Ja, stemmer det. Det er sammen med jern og kobolt i den gjengen der. Ja. Vet du når nikkel først ble fremstilt eller oppdaget? Ja, det var vel en svenske som gjorde det i 1751, tror jeg. Ja, stemmer det. Husker du hva han heter? Axel Kronstedt. Ja, og han er jo en av mange svensker som vi sikkert kommer til å støte på i denne podcasten, for svenskene var flinke når det kom til grunnstoffer. Det var det. Vi fant mange. Vi fant mange. Ok, neste. Atommasse, eller molvekt. 58,7. Ja, den er bra. Hva betyr egentlig det? Nei, det er... Det består jo av en blanding av isotoper. Ja. Så det er 4-5 isotoper, naturlige isotoper i nikkel. Ja. Men det er vel... Så det atomnummeret var 28, så det betyr at det er 28 protoner i kjernen. Ja. Og resten av vekta, altså 58,7 minus 28, som er 30,7, det er da... Neutroner. Neutroner. Ja. Spennende. Så det er vel isotop, eller nikkel 58, som er hovedbestanddelen, og så er det noen høyere tillegg. Ja, det er et isotop jeg har lyst til å snakke litt med deg om etterpå. Men vi tar det. Vi må neste. Hva er smeltepunktet til nikkel? Det er drøyt 1450 grader. Ja, helt riktig. Og kokepunktet, tror du? Litt spesielt, kanskje? Det er cirka 2700. Ja, litt høyere ifølge mine tall, men det er kanskje ikke så lett litt. Å måle. Ja. Ja, men det er ganske høyt, da. Det er ganske høyt, ja. Så det er ikke noe man ofte har i gassform. Nei, ikke i elementær form. Vet du hvor mye av jordskorpa som er nikkel? Det er vel... Da tenkte du på skorpa, ja. Ja, skorpa. Vi kan ta den først. Det er en del, da. Er ikke? 0,5% kanskje? Jeg har 80 ppm. Altså 0,008%. 0,008, ok. Men det er likevel ganske et av de vanlige. Ja, det er et av de mest vanlige. Og særlig i jordkjerm. Er det ikke mye av det, hvis vi går lengre over innover i jorda? Ja, den indre kjernen består jo hovedsakelig av nikkel og jern, ikke sant? Ja, så det er rustfritt stål. Det kan du si. Inni kjernen av jorda. Ja. Så jeg tror det hvis du tar hele jorda, så er det 5 vanligste grunnstoffer, faktisk. Ja, ja. Vet du hvor mye det er nikkel i universet, da? Nei, det kan jeg ikke si. Ole Martin, ja. Valgess. Ja, nei, det er vel sannsynligvis blant de 20 vanligste. Det er nok ikke så mye. Nei, det er 60, men det er omtrent like mye som i jordskorpa. Jeg vet ikke om det har noe med det å gjøre.
om jordskapet og universet, hva det her med andre, men det ja, jo... sannsynligvis, fordi vi er jo stjernestøv, vi er jo andre tredje generasjons stjerneksplosjoner, og da har det jo, det er sånn typisk det som har blitt generert i disse kjernereaktorene, eller grunnstofffabrikkene som stjerner jo er, og særlig eksplosjoner, supernovaer og sånn, da blir det laget masse grunnstoffer, og den blandingen der er jo som du får typisk inne i kjernen og jordskorpa, det vil jo tilsvare det man ser i universet. Men det også må jo også sies at de her beregningene av hvor mye som er i universet, det er jo sannsynligvis basert litt på hva vi ser her på jorda også. Da. Ja. For man lager modeller som stemmer overens med det vi ser her. Vi kan ikke lage modeller som sier at vi finner liksom, 1000 ganger så mye nikkel som vi ser på jorda, for da er det et eller som ikke går opp. Nei, men vi får holde oss litt i jorda da, for det tar vel en stund til vi skal ut i verdensrommet for å finne nikkel. Så da lurer jeg jo på hvor mye produksjon av nikkel vi har på jorda i dag, altså menneskelig produksjon. Ja, hvis du tar det som produseres fra gruvedrift, altså primærnikkel, så er det i området 3,5 millioner tonn i året. Ja, så det er jo en betydelig materiale. Ja, det er det. Grunnstoff. Men det er jo ikke veldig mye forhold til noen andre, som aluminium og kobber og sånt. Nei. Jern, stål. Men har vi nok av det på jorda da? Altså, hva er nikkelreserven? Hva har vi å ta? Det er mye nikkel på jorda, som du sa. Det er jo et av de vanligste grunnstoffene. Ja. Men det har jo mer kvalitet på malm å gjøre. Nikkel er jo et... vanskelig metall å produsere, altså det er dyrt, det er kostbart. Ja. Det er jo derfor prisen er høy da. Ja. Når man startet industriell produksjon, ikke sant, så gikk man, da hadde man jo de rikeste malmene å starte med, ikke sant? Mm. Og så har man brukt opp det, ikke sant? Man har utvunnet, og så må man gå etter ressurser eller malmer som både har lavere innhold og ligger dypere ned da. Så hvor i verden finner man nikkelgruver i dag? Nei, det er jo over hele verden, i alle regioner. Ja. Men i akkurat de siste ti år, kan du si, så er det Indonesia nå som dominerer produksjonen fra gruver. Faktisk, og i gamle år så var det jo ikke særlig produksjon på Indonesia, men de har veldig store forekomster, og det er dagbrudd da. Såkalt, det er oksydisk malm, såkalt laterit, nikkel-laterit malm. Ja. Men de har faktisk over 40% av primærproduksjonen nikkel. Så det er ganske konsentrert da egentlig til... Ja, det finnes jo to typer malm da. Ja. Det er såkalt sulfidisk malm, og så er det oksydisk malm, eller laterit, nikkel-laterit. Og historisk så startet man å produsere fra sulfidisk malm. Mm. Da var det en forekomst i Canada som ligger sentralt i Ontario, i en by som heter Sudbury. Mm. Og der stammer også... råstoffet vårt fra, som kommer til Glencore i Kristiansand. Men der startet produksjonen på slutten av 1870-tallet. Ja. Og det var sulfidisk malm, veldig rik. Hadde også biprodukter, kobber, kobolt, edelmetaller. Produksjonen derfra dominerte nikkelindustrien i 100 år, kan du si. Ja, stemmer. Og nå begynner det å komme nye ting. Og jeg har liksom en mistanke om at Kina er litt ivrig på nikkel, er det ikke? Ja, Kina har jo, etter at de kom inn i verdens handelsorganisasjon for 20 år siden, og den her akselererte industrialiseringen, de er jo verdens produksjonsfabrikk, ikke sant, i dag, så har de satsa på å kontrollere så stor andel av verdikjeden i mange ulike råstoffer, også nikkel da. Ja. Og det vil si alt fra gruve, oppredning, smelting, raffinering og videreforedling, ikke sant? Ja. Jeg tror dette er en sånn, vi kommer nok til å ha dette litt som et sånn gjentagende tema i denne podcasten, litt hvor materialer produseres i verden, og man ser jo det at
Nikkel er kanskje ikke det mest ekstreme, men at det kan være voldsomme konsentrasjoner av visse grunnstoffer som produseres bare fra en gruve, eller fra noen gruver, eller i noen land. Ja. Så, men en ting jeg lurte på, for det, hvis du går tilbake til Nikkelverket, hvor lenge har Nikkelverket vært i Kristiansand? Ja, Nikkelverket ble etablert i 1910, så det altså 113 år da. Men da var det ikke malm fra Kanada? Nei, det var det ikke. I den tiden så var det flere gruver i drift i Norge. Så produksjonen ble basert på en gruve som lå i Evje. Ja, ok. Så bare en times kjøretur herfra? Ja. I dag da, i dagens tid. Ja. De brukte kanskje ikke biler på den tiden for å frakte nikkel? Nei, det gjorde de nok ikke. Det tok mye lengre tid enn vi kjører i dag. Men tok du med tog da? Ja, det gikk vel med båt og tog og ja, hest og kjære. Ja. Ja, og det var liksom egentlig starten på nikkelverket da, å bruke malm fra, det var det som sulfidmalm det? Det var sulfidmalm, ja. Ja. Så de hadde gruve, oppredning og smeltverk der oppe. Så de lagde et halvfabrikat. Ja, plåt ja, heter det. Plåt gruver, ja. Mm. Så de lagde et halvfabrikat da, men det kan jo ikke brukes direkte inn som nikkelkilde i stål for eksempel. Da. Nei. Så det må oppgradere det. Og det som fabrikken i Kristiansand gjør da, vi tar halvfabrikat og så lager vi rene. Hva vil det si? For det som jeg synes er litt spennende, og det var en på Nikkelverket som fortalte at Nikkelverket er egentlig en grunnstoffsorteringsmaskin. Fordi det er det dere får inn. Hva inneholder det egentlig? Ja, du, når vi analyserer på, så finner vi flere, mange titals ulike elementer. Da. Ja, flere titals av grunnstoffene som dere må sortere på. Ja. Så, som for eksempel? Nikkelmalmen er kompleks. Det er ikke bare nikkel? Nei, det er ikke bare nikkel. Hvilke andre grunnstoffer har du da? Ja, hovedbestanddelen er nikkel, kobber og svovel. Ja. Og da snakker du om mer enn 10% i det halvfabrikata som vi kaller nikkelmatte da. Mm. Men det som ikke er nikkel, kaster det da, eller er det, blir det brukt nå? Det er cirka 2-3% av det råstoffet, det havner i såkalt metallurgiske slammer, som i dag ikke selges som biprodukt, eller kan brukes av andre, dessverre da. Vi jobber også med det å få konvertert så mye som mulig, og de også til noe som kan brukes av andre, ikke sant? Mm. Er det mangel på nikkel? Nei, i dag er det overskudd på nikkel ved markedet, og det er igjen, årsaken er Indonesia, de har ekspandert så vanvittig siste året, så nå er det overskudd, og prisen er litt på vei ned da. Man snakker jo hele tiden om råstoffmangel. Men... Ja, så det her med det nye nisjen, det nye markedet, altså litiumionbatterier, særlig til elbiler. De viktigste i dag, de har jo nikkel som hovedbestanddel på noen såkalte katoden, da, ikke sant? Mm. Det er nikkeloksid. Ja. Men når vi er inne på dette med anvendelser, da, hva trenger vi nikkel? Altså, hva er det vi egentlig vi bruker det til? Ja, det folk flest, altså forbrukeren eller innbyggeren, ser det i form av, det er jo rustfritt stål. Ja. Og alt bestikket du har er rustfritt stål. Rustfritt stål i oppvaskmaskinen din, vaskemaskinen din. Det betyr at hele oppvaskmaskinen min er full av nikkel fra nikkelverket? Nei, ikke nødvendigvis. Nikkelverket produserer, altså markedet er jo delt i forskjellige typer produkter, da. Og cirka 70% av nikkelet det havner som tilsats til rustfritt stål. Ja. Ja. Og det er svært lite av nikkelverkets produkter som går inn i den sektoren. Yes. Så våre produkter de er høyere kvalitet, vi får høyere pris, ja. Og da går det til andre deler av markedet. Og det kan være spesialstål, for eksempel høykvalitetsstål som brukes i... Hvorfor er nikkel viktig? Hva er det med nikkel som gjør at man bruker det i rustfritt stål og andre spesiallegering? Ja, det forbedrer stålets kvalitet, og det går på det her med rustfritt. Det betyr at det ruster ikke eller mye langsommere. Ikke sant? Det er rustbeskyttelse, det er rustbeskyttende. Det er ganske essensielt, egentlig. Hvis ikke vi hadde hatt rustfritt stål, så hadde vi ikke kommet langt her i verden.
Nei, bare se på kjøkkenet ditt, for eksempel, ikke sant? Hvis alt ruster. du kan ta en kniv, for eksempel en sånn håndverkekniv, som ikke rustet i stål, og se hvor legge den i, og la den ligge fuktig. Ja. Den korroderer med en gang, ikke sant? Ja. Så det er korrosjonsbeskyttelse. Men det er bedre også stålets kvalitet, da, gjør det seigere og hardere. Også det her med korrosjon. Ja. Det legeres jo inn også andre elementer da, for korrosjonsbeskyttelse. Ja. Jeg leste også at, altså du nevner jo batteri, vi kommer tilbake til det, nikkels betydning på batteri og det grønne skiftet, men jeg så at det var faktisk ganske mye som brukes til såkalt plating. Ja. Hva betyr det? Platering. Platering. Hva betyr det? På norsk, ja. Nei, der du belegger en konstruksjonsdetalj av metall, ja. Som regel da, med et lag eller flere lag med nikkel. Ja. Og da er det for utseende og korrosjonsbeskyttelse. Så det brukes en god del av det, ja. Ja, for det er jo litt i forhold til eksperimentet, så det er ikke tilfellig jeg spør om det, selvfølgelig. hvordan går det forresten, ja, det var det. Eksperimentet her? Ja, hvordan går det, synes du, Ole? Nei, vi ser jo litt farge på løsningen, og den begynner å bli grønn, som vanlig nikkel-saltløsning ser ut. Den begynner å ligne på disse her løsningene vi jobber med på Glencore, da. Åja, så vi har laget vårt eget nikkelverk her. Vi bruker ikke eddiksyre, dog. Vi bruker litt andre syre. Ja, ok. Men prinsippet er det samme? Ja, du kan si det, ja. Så dere løser opp en... Dere får inn en malm som inneholder, jeg vet ikke hvor mye nikkel. Nei, 50-60% nikkel. 50% nikkel. Så gjør dere sikkert noe før, og så putter dere det i en syre. Du bruker syre også, men vi bruker klorgass. Klorgass, oi. Klorgass, ja. Ja. Men det er samme prinsipp da? At du løser det opp i et eller annet? Til slutt så kommer det til elektrolysen, og da gjør du det motsatte, den prosessen. Du ikke løser ikke opp, men du elektrolyserer og feller det ut da, av katoder. Nettopp. Og det er jo egentlig det vi som er med electroplating eller platering. Det er litt det samme. Det er samme prosess, ja. Så hvis vi har en liten... Vi kunne jo nesten prøve det. Skal vi prøve det? For da har vi jo... Så det første steget er det å løse opp nikkelen fra malmen, på en eller annen måte. Ja. Og det neste steget for dere, det er da... Ja, da, og det er kanskje noe rensing innimellom da. Det er en del renseprosesser for, som sagt, den her råstoffet eller halvfabrikatet for det innholdet, altså grunnstoffene. Så det er, som man sa, det er en sorteringsmaskin. Ja, når dere har sortert ut alle de andre grunnstoffene. Ja, da får vi en løsning med nikkel da, som er ren nok til at den kan sendes til elektrolysetankene. Hva er det som gjør at dere kan liksom konkurrere på verdensmarkedet? Er det at dere har en sånn veldig geniale sorteringsteknologier eller sånn? Eller er det billig strøm? Eller hva er det som gjør at dere fortsatt lever? Ja, strøm er jo energikilden vår, så ja. Strømprisen betyr selvsagt en del. Det gjør det. Og det ser jo litt mørkere ut nå da, strømprisen vi har i Strøm-Norge. Men det viktigste er den teknologien som vi utvikler. Ja. Og så er det en høyt automatisert bedrift, så det er jo relativt få ansatte. Så er det høy kompetanse blant ansatte. Så det er en høykompetansebedrift. Betyr det også at det er spennende å jobbe der, i motsetning til kanskje det var sånn som var i gamle dager, det var tungt og ensformig arbeid? Det har hele tiden vært teknologien som har drevet det. Det var teknologien som man også baserte det på, som var annerledes og bedre enn det som da eksisterte som konkurrentene og de som var store på nikkelmarkedet hadde. Ja. Og derfor et lite verk i Kristiansand fikk lov til å starte og kunne starte på begynne å drifte og selge. Hvor store er dere sånn internasjonalt sånn i forhold til de store kinesiske og sånn? Vi på Glencore i Kristiansand, vi har produsert ca. 92 000 tonn nikkel i året. Og som sagt, markedet er nå ca. 3,5 millioner tonn. Så vi er bare en 2-3% av verdensmarkedet i dag. Hva er prisen på nikkel? Nei, i dag er den ca. 18 000 dollar per tonn. Og hvis du ser på dollarkursen mot kroner, så tilsvarer det ca. 200 000 norske kroner per tonn, da, per 1000 kilo. 200 kroner per kilo? 200 kroner per kilo. Det er jo ganske bra.
Ja. Mer enn melk. Det er mer enn melk, ja. Det er det. Ja. Men det har variert ganske mye, har det ikke det? Ja, nikkelmarkedet er som mange råvaremarked, det er veldig volatilt da. Det har sykluser. Ja. Så nikkel som et lite metall, det er mer volatilt enn mange andre som kan si stål eller kobber eller aluminium. Ja. Og det kommer av det at markedet vokser jo for alle som metallene, ikke sant? Vi blir flere mennesker, vi skal ha høyere levestandard og kreve metaller. Noe annet. Ja. Så da vokser markedet med en 4-5% i året. Og når du skal forsyne markedet og utvikle nye prosjekter, så tar de veldig lang tid, ikke sant? Det tar gjerne mer enn 10 år fra du finner en forekomst, og så skal du utvikle gruven, og så skal du ha smelteverk og raffineri, ikke sant? Ja. Det tar veldig lang tid. Så når du bestemmer deg, ikke sant, så vet du, så ser du hva markedet er nå og har vært. Men om 10 år så vet du ikke riktig. Så syklene, de styres gjerne av hva som skjer på det her markedet for rustfritt stål. Ja. Det er det som styrer. I hvert fall til nå har det styrt det. Ja. Og så spørs det ikke om disse batteriene da vil styre det litt mer etter hvert. Det kan nok skje, ja. Ja. Du, skal vi, nå ser jeg jo at det er veldig grønn turkis løsning. Skal vi rett og slett prøve da, og så platere litt nikkel? Eller hva skal vi kalle det da? Gjenvinne det fra løsningen? Nei, det blir platering. Ja. Platering? Ja. Platering. Platering, ok. Så da kan du ta denne mynten, og så må vi vel, hvordan skal vi koble det her da? Da må vi bytte, må vi ikke det? Så da blir den som nå er anoden, det må bli katoden, og så setter vi mynten på anoden. Nei. Omvendt. Omvendt. Ok, fint. Hva, kan du forklare hva som skjer da? Nei, på katoden så... så nå kan vi se hele denne, det er kanskje ikke litt vanskelig å se. Bare vent litt. Oi, så den pulver... Bare alt har forsvunnet. Spist opp. Den er spist opp fullstendig. Den, noe har det jo løsnet litt seg opp. Men det forklarer jo at den er grønn her. Så det holdt med 7% eddik? Ja da, når det er strøm så. Når det er strøm så trenger du ikke så kraftig. Men den ville forsvinne i eddik uten strøm også, var det tatt litt lengre tid, eller? Den formen av nikkel her ville nok gjort det. Den ville nok løst seg opp etter hvert. Jeg har gjort riktig nå, Ole. Så nå har jeg, altså det som vi gjør nå, det vi gjorde, altså, vi kan forklare hvordan hjalp strømmen å løse opp nikkelet i syre. Hva er det som skjer egentlig? Når du løser opp nikkel, så går det jo fra elementær til et metallion i løsning. Ja. Og da gir det fra seg elektroner. Ja. Så det blir oksidert, som vi sier. Så får du nikkelioner i løsning. Og da skal det skje motsatte reaksjon på anoden da. Ja. Og der så vi at det kom masse bobler, og det var hydrogen da. Ja. Sannsynligvis. Så vi lagde faktisk hydrogen i denne episoden da. Veldig bra. Ja, dere kunne ikke se det, men vi så brusing. Det bobler godt. Og skal vi se, nå skal vi liksom gjøre det motsatte da. Så nå har jeg rett og slett tatt mynten og festet til en ledning. Og så har jeg lagt den ene elektronen som ikke ble spist opp, og har latt den stå. Så vi må ha noe annet. Og så skal vi putte den i, så skal vi, først må vi sette på strøm her. Og så skal vi se. Nå begynner det å, hva kan du forklare hva som skjer nå, eller fortelle? Det bruser veldig i hvert fall. Så det er kanskje litt hydrogenutvikling her også. Det er det da. Men du vil jo etter hvert skulle se fargeforskjeller på mynten når du får begynne å felle ut metallet på toppen av... Og det som er gøy, nå kan jeg styre strømmen da, det ser dere kanskje ikke. Så jeg kan ta lav strøm, 0,4 ampere, da så bobler det ikke så veldig. Og så, siden jeg ikke har et batteri, men har en strømforsyning her, skrudd opp til 2, og da bobler det noe voldsomt. Ja. Så det er kanskje lurt å ikke ha for mye strøm da. Ja, det er ikke for mye. Men det krever ganske mye strøm å lage nikkel. Ja, det gjør det. Så det er vel en del av produksjonskostnaden. Det er ganske strømintensivt. Ja, det er det. Så du kan si elektrolysen av nikkel, den tar over halvparten av strømforbruket på nikkelverk. Hvor mye er det da, cirka? Nei, altså strømforbruket nå er drøyt 500 gigawatt-timer. Wow. Så halvparten sier 200, ja, mellom 250 og 300. Nei, og det er kanskje en av grunnene til at det fortsatt ligger i Norge, i hvert fall til nå, med lave strømpris og sånn tradisjonelt sett. Ja, det var jo sånn i den tiden, så tilgang til kraft. Hva sier du? Synes du det funket? Det funker. Det funket som bare rakkeren, det. Jeg ser om jeg kan vise det på kamera. Ja. Du lagde en nikkelmynt, altså. Ja, rett og slett, bare vent litt.
Ikke plettert. Ja. Oi! Se der, ja. Den har skiftet helt farge. Oi, hvilken farge har han blitt nå? Den har blitt sølvfarga. Den var messing, men. Den var messingfarga og blitt til sølvfarga. Så du har tatt bort nikkelen. Nei, han har lagt på nikkelen. Lagt på nikkelen på toppen, jo. Så det som er kult er at nikkelen som først vi løste opp, og som lå liksom som ioner i eddiken, eller vannet, det har nå rett og slett da, ved å platere det, lagt seg som et tynt, tynt, uniformt, fint lag. Og skal vi se, vi kunne faktisk regne på dette. De som har hatt elektrokemi, de kunne sette, bruke Faradays lov, som den heter. Og så kunne vi regne på hvor tykt det laget er. Hvis vi skal gjette det, kanskje noen mikrometer? Ja, det er nok ikke mer. Nei, fordi nå var det ett minutt med 1 ampere, og det er noen mikrometer vi har fått da. Men det er jo nok til å få et fint lag, og det er kanskje nok til at dette nå ikke, ja, nå er ikke dette rust, stål da, men hvis det hadde vært stål for eksempel, så kanskje det har vært nok til at ikke det rustet da. Antageligvis. Ja. Ja. Og det er en sånn, kanskje en sånn gøy ting man kan gjøre hjemme da, hvis du har noe du er av metall, som du sliter med at det ruster, så kanskje det går an å nikkelplatere det. Jeg vet ikke. Så på 20 minutter så kan man lage nikkel? Ja, nikkel var jo allerede lagd, så det vi gjorde, vi tok og magisk overførte nikkel fra en nikkelplate til å belegge jevnt en mynt, eller hva som helst annet da, med et tynt, tynt lag med nikkel. Så vi har ikke lagd nikkel. I Trollmann fra Os, så tror jeg faktisk han der blikkboksmannen, han forteller et eller annet sted der at han plettert med nikkel. Så han faktisk, han har egentlig en sånn tinnhatt og sånn, men det plettert med nikkel da, for å bli sånn antifin. Nikkelhatt, det ikke sant. Men folk flest vet jo ganske lite om nikkel og at det produseres nikkel her på Sørlandet, så jeg vil bare la deg få høre. Jeg har vært ute på gata og snakket litt med folk. Hei, vet du hva nikkel brukes til? Nei, det er vel et nikkelkraftverk på russisk side av norske grenser, men utenom det så har jeg ikke noe svar. Vet du at det er en nikkelproduksjon her på Sørlandet? Ingen anelse, egentlig. Det er helt ny informasjon for meg. Da kan jeg fortelle deg at det finnes noe som heter Glencore Nikkelverk, som sier de produserer verdens reneste nikkel. Og det finnes det her i Kristiansand. Wow! Sørlandet, ass. Det er jo skikkelig hotspot. Ja, veldig bra. Ja, det var da litt... Hva tenker dere om det at folk ikke vet om at det finnes et nikkelverk her på Sørlandet? Jeg føler meg veldig skyldig der, for jeg visste heller ikke det Gunstein fortalte meg. Ok, ja, da har vi jo en liten... Nei, men det er kanskje derfor vi har den podcasten da. Vi må rett og slett opplyse folk om hva som finnes. For det er jo et helt essensielt materiale for oss. Vi hadde ikke klart oss uten nikkel. Nei, det hadde vi ikke. Det hadde gått, eller blitt vanskelig liv. Ja. Si sånn. Men han nevnte Russland her. Ja, han hadde jo hørt om nikkel i Russland da. Ja. Det er en by... En by som heter Nikkel? En by som heter Nikkel, ja. Den ligger jo bare, er det 30 kilometer fra Kirkenes, på andre siden av grensa. Ja. Og der, de har jo fortsatt gruver der oppe på Kolahalvøya, russerne. Ja. Og i Nikkel så var det et smelteverk da. Der hvor de lagde den her samme type nikkelmatte, eller halvfabrikata som vi får, ble også laget der da. Og det som var problemet var at det smelteverket hadde veldig gammel teknologi, og de hadde ikke svovelrensing, fanging av svovel, som da kommer ut som svoveldioksid i avgassen. Mm. Og så de hadde et utslipp på ca. 150 000 tonn i år, tror jeg, med SO2. Oi. Ja, så det er omtrent 3 ganger mer enn hele Norges utslipp. Og det er avhengig av vinden hvor den drev, da, men den drev av og til også vestover, ikke sant? Mm. Så det var et problem. Jeg mener om at det bildet av døde trær rundt Nikkel i Russland, det er det jeg først og fremst tenkte på når jeg hørte Nikkel, som før jeg fikk vite at det finnes rene Nikkelkraftverk og Nikkelverk i Norge og så videre. Så,
Ja, jeg vet ikke hvordan, altså, har det alltid sett så fint ut? Altså, nå ser det jo veldig fint ut rundt nikkelverket da. Det ser jo så fint at ingen engang legger merke til det. Ja. Men det har det alltid vært sånn, eller? Nei, i min tid så har det jo stort sett vært ganske grønt rundt der. Men det var ikke sånn i gamle dager, ifølge de som jobbet der da, og disse historiske kildene. Så det var store solutslipp fra produksjonen på nikkelverk. Men de begynte med å fange den her svoveldioksidgassen, altså svovel, allerede i 1938. Så da begynte de å produsere produkter, den avgassen som ellers gikk i lufta da. Mm. Så de startet tidlig med rensing, men det var ikke like høy grad av å fange svovel, så det slapp fortsatt en god del svovel ut. Ja. Den såkalte Kolsdal-pipa, de bygde jo en svær pipe, det var jo sånn i gamle dager, ikke sant, når de hadde forurensende utslipp, og særlig avgasser da, ikke sant, så bygde de høyere piper, og så spred de utover, og så sender de til naboen i stedet, ikke sant. Ja, lurt. Og den pipa ble bygd i 1932, så da, den var 116 meter høy, ifølge dataene. Så den var dominerende i Kristiansand, ikke sant? Ja. Men den ble tatt ned før jeg kom hit da. Ja. Så det var vel midt på 80-tallet så ble den demontert. Og nå er jo, du snakker om den reneste nikkel, men jeg vil jo tippe, altså produksjonen er vel kanskje også blant de reneste i forhold til utslipp og ja. CO2 kanskje også. Vi har litt CO2-utslipp. Vi bruker jo nesten ikke fossile energikilder i produksjonen da. Det er hjelpestoffer for ja, oppstart av anlegg, eller hvis det er noe uregelmessighet. Resten er grønn vannkraft. Så kjøper vi noe som kalles natriumkarbonat. Ja. Soda ash på engelsk. Ja. Ja. Og det inneholder CO2, da. Så det gir utslipp. Så vi slipper ut ca. 15 000 tonn CO2 i året. Ja. Men det er jo ganske lite, da. I forhold til mengden nikkel og andre materialer som produseres. Ja, det. Og jeg har vel hørt rykter om at det er ikke all produksjon i resten av verden, vi var inne på det i Russland, men andre steder som er like ren. Det Nei. Kan vel være ganske betydelig utslipp forbundet med nikkelproduksjon også. Det er det. Nei, for det kommer igjen av den lave gehalten, altså prosent nikkel i malmen, i det du graver ut eller sprenger ut fra jorda. Mm. Ikke sant? Det betyr at når det er lav prosent nikkel, så må du håndtere, transportere, knuse og prosessere veldig store tonnasjer. Mm. Og det koster energi. Ja. Og så er det en lang produksjonsvei. Det er veldig mange trinn, og hver av de bruker jo energi. Ikke sant? Du skal smelte, du skal raffinere. Mm. Så det er veldig høy energiforbruk per kilo nikkel som produseres. Ja. Gjerne mye høyere. Man snakker om aluminium for eksempel. Aluminium er et metall som krever en enorm mengde elektrisk kraft for å lage aluminiummetall. Mm. Men nikkel bruker enda mer enn det, altså. Ja, det er energikrevende. Og det er kanskje en av grunnene til at det ligger i Norge, da. Ja. Jeg tenkte vi må komme litt videre her. Vi hadde sånne der fun facts. Du har ikke noen fun facts om nikkel da. Nå har vi vært inne på harde fakta, men er det noen sånne gøye ting vi har? Jeg synes jo det er litt morsomt at det har sitt eget institutt, Nikkelinstituttet. Det er ikke alle grunnstoff som har sitt eget institutt. Nei, institutt, det er jo en industrifunda organisasjon da. Ja, men likevel, det høres bra ut når du kaller det institutt. Ja. Alle de store råvarene har egentlig sånne organisasjoner. Ja, ja. Der er det på en måte samarbeider litt på tvers. Men det er veldig mye, det er veldig mye fin informasjon å finne på den. Ja, det var akkurat derfor jeg oppdaget det. Ja, ja, ja. Er det noen fun facts da, Ole Martin eller Birte? Jeg tenker at en morsom greie med nikkel er at altså, sånn historisk sett er at det var jo faktisk mulig å finne metallisk nikkel rundt omkring på jordkloden før man kunne løse på syre og pletere og sånn. Og det var rett og slett, det stammer da altså fra meteorittnedslag da. Så kjernen av meteoritter, det er typisk består av jern og nikkel, som ligner på det vi har i kjernen av jordkloden.
Tilfeldig? Neppe. Det synes jeg er litt morsomt. Ja, det er interessant. Ja. Og så har jeg hørt at altså, før i tid så var jo nikkel egentlig et umetall. For nikkel, det kommer fra det, så vidt jeg skjønte, fra det tyske ordet kupfernikkel, som egentlig betyr djevelens kobber. Ja, det gjør det. Det høres jo ikke, det. Fy av meg. Og vet du hvorfor? Det var vel ikke så gøy før de skjønte hva man kunne bruke det til, da, tydeligvis. Ja, nei, det er igjen dette her med teknologi og hvordan skal du separere metallene. Nei, nikkel kommer ofte med, sammen med kobber i stemmalmene. Så de hadde ikke teknologi til å skille det av, ikke sant? Nei. Så derfor så oppførte kobberet seg helt annerledes enn det det skulle, ikke sant? Ja. Fikk det tilnavnet, og det henger jo ved i dag. Ja. Det er vel materiale. Ja. Ja, jeg har et veldig morsomt fakta som jeg tenker, jeg synes i hvert fall det er kjempemorsomt, fordi vi leverte inn en EU-søknad om magnetiske materialer i forrige uke, og ja. Dermed synes jeg det er utrolig morsomt at nikkel er ett av bare fire grunnstoffer som i seg selv er ferromagnetisk ved romtemperatur. Det vil si at det kan bli til en permanent magnet. Da. Ja. Så i tillegg til jern, kobalt og gadolinium, jeg tipper vi kommer tilbake til det, i hvert fall når vi skal snakke om gadolinium, for der er det kanskje litt mindre sånn, andre artige ting å fortelle om. Ja, magnetiske egenskaper. Magnetiske egenskaper, ja. Ja, det er magnetiske. Det er jo viktig. Hmm. Og da kan vi kanskje gå litt videre her. Jeg utfordrer deg, Ole Martin, snakke litt om altså, hvilken rolle nikkel spiller rett og slett for i biologiens verden. Ja, det er... Har det noe å si på? Man tenker jo liksom det er et metall, det har ingenting å si. Vi hører nikkelallergi, men altså... Jeg tror vi kunne lagd en podcast eller en podcastserie om det også. Jeg fant en bok på 308 sider som heter The Biological Chemistry of Nickel. Så det er ganske mye greier som nikkel har å si for levende livet. Men for oss som mennesker så er det sånn at det er ikke et av de 25 grunnstoffene som vi er helt avhengig av, altså som vi kan kalle essensielle grunnstoffer, men det er det for diverse planter og bakterier og erkebakterier og en god del forskjellige levende organismer. Og det viser seg også at etter hvert som man forsker på det, så finner man også at en del av de bakteriene som lever i tarmen vår og som gjør lure ting for oss, også trenger nikkel. Så om det er essensielt eller ikke, det begynner å bli nesten et slags definisjonsspørsmål. Så vi trenger kanskje ikke sånn veldig nikkel i kroppen, men det er ikke veldig dårlig for oss heller. Vi tåler ganske mye før vi blir forgiftet av nikkel. Men det går an å bli forgiftet av nikkel, da. Så det er også en greie. Da. Så, og da er det typisk sammen med andre tungmetaller, som vi kan kalle det. Mm. Så det er farlig hvis du får det store mengder, men det er alle metaller, egentlig. Ja, alt er vel farlig i feil kvanta. ja, det er jo det. Og så er det som er ganske morsomt også, at nikkel er ofte som en sånn liten klinge av noen få nikkelatomer, så står det ofte i midten av enzymer. Vi kan kalle det for nikkelenzymer, og det er jo store molekyler som gjør ting for oss som levende organismer. Og blant annet så er det noen enzymer som er ganske viktige, som virker i urease, som er, det høres jo veldig rart ut, men det er å spalte urea, som er en del av, som blir til tisset vårt, det spalter urea til karbondioksid og nikkel, ammoniak, så CO2 og ammoniak. Og det høres jo liksom ikke så farlig ut, men det er faktisk ganske mange sykdomsfremkallende bakterier som gjør det. Og en av de mest berømte av dem er den som kalles for Helicobacter pylori. Det er en verdenskjent bakterie som er den viktigste årsaken til magesår. Og da jeg vokste opp så het det seg at magesår, det får du fordi du er stresset eller fordi du spiser for mye krydder av mat eller et eller annet sånt tull. Så viste det seg at det var en bakterie i magesekken. De som fant det ut, det ble gjort narr av dem, fordi i magesekken så er det så lav pH at det skal ikke være mulig for bakterier å leve der.
En av de to som fikk Nobelprisen for dette her, het John Warren. Han var med å finne bakterien, og for å bevise at dette her faktisk stemte, så lagde han en metta sånn bakteriekultur med Helicobacter pylori. Han drakk den bakteriekulturen, han fikk magesår, og så tok han antibiotika og kurerte magesåret med antibiotika. Og jeg synes at det er dedikert forsker. Den Nobelprisen den bare så velfortjent. Altså, det bare utrolig morsomt. Så John Warren, altså, fy flate, det helten i dag, vil jeg si. Sånn, i hvert fall på biologisiden. Snakk om å offre seg for menneskeheten. Ja, ikke sant? Og Nickel altså, spilte altså, en viktig rolle i den historien, fordi det er i midten av det enzymet som Helicobacter bruker for å spalte urea. Og hvorfor spalter Helicobacter urea? Jo, fordi det kommer litt urea fra veggene i magesekken, og det er noe og i magesekken så er det veldig surt. Når bakterien får spalta opp det til ammoniak, så er jo ammoniak det er det motsatte av surt, så blir det mindre surt, og dermed er det mulig å overleve. Spennende. Så Nickel er med og gjør det mulig å overleve i magesekken for bakterier, og det kan jo bli dårlige nyheter for folk da. Altså jeg ante ikke at det fantes at jeg har Nickel i kroppen min. Ja. Men er du allergisk mot Nickel da? Du er ikke allergisk mot Nickel? Nei, jeg er ikke allergisk mot Nickel, men tenk på de som har Nickel-allergi da. Hmm. Vil de få problemer med hvis de har litt Nickel i tarmen? Det finnes forskjellige varianter av Nickel-allergi, så vidt jeg har skjønt, og noen er så allergiske at de faktisk får problemer hvis de spiser mat som inneholder for mye Nickel. Det er noen bønner og sånn blant annet som gjør det. Så det er noen planter som er avhengig av Nickel i livene sine. Men det er jo ganske sjeldent da, så vanligvis så er det sånn typisk sånn berøringsallergi som du typisk har fra piercing for eksempel, det er, hvis du har for mye Nickel i stål og sånn i kroppen, på kroppen, så er det større sannsynlighet for at du utvikler Nickel-allergi. Så da kan det bli så ille at bare en sånn knappen jordaboksa som har litt Nickel i seg, får deg til å få stygge utslett på magen og sånn, så du skal ikke kødde med Nickel. Den kan bli skikkelig ekkel hvis du har for mye av det rundt deg. Altså, jeg har alle på Nickel, hverken Nickel-allergi da, eller hvordan funker det? Nei, det har du ikke. Det er faktisk en del som har det, og da blir det jo omplassert da. Ja. De jobber på kobberlinjen i stedet da. Eller? Ja, det finnes mange andre jobber som ikke jobber med Nickel, ja, det gjør det. Men jeg synes at en annen morsom greie med Nickel er jo også, det er en av de tingene som jeg også forbinder med Nickel etter å ha vært i USA noen ganger og bodde i USA, så er jo det rett og slett navnet på en mynt, 5-cent-mynten. Og jeg synes den historien til den 5-cent-mynten, synes jeg er så fascinerende. Fordi dette begynte jo på 1850-tallet eller sånn i USA, hvor de hadde egentlig en 5-cent-seddel. Og så ble det bestemt at her skal vi få ansiktet, altså vi må ha et portrett på den seddelen, og da synes han som var sjefen for pengeselskapet, de som lagde penger i USA, synes at da var det en veldig god idé å ha ansiktet sitt på den pengeseddelen. Så han trykte opp liksom masse 5-cent-sedler og sendte ut i landet med sitt beskjeggede ansikt til stor frustrasjon og sinne i kongressen, som jo ikke hadde tenkt at det var det de skulle ha. Så da lagde de fort en lov, hvor de definerte at det skal ikke være lov å ha ansiktet til levende personer på penger i USA. Og det, så det stammer fra den tiden, og dermed så ble sedderen dratt inn. Og da måtte de ha en mynt i stedet, og da fant de ut at ok, la oss lage en 5-cent mynt. Og da var det, og grunnen til at den ble kalt Nickel, var at det var en Nickel-produsent, nemlig, en som het Joseph Wharton. Så han hadde en kompis i kongressen, som han fikk til å si, kan ikke du si til de folkene i kongressen at den 5-cent-myten, det er en god idé å lage den av Nickel, er ikke det? Så, jo, det gjør vi. Og så lagde den av Nickel, dermed så ble den kalt Nickel, rett og slett. Og den fortsatt så består 5-cent-nikkelen av delvis av Nickel, men med 75% kobber. Så han er Joseph Wharton, han er en skikkelig bra forretningsmann, altså. Så, kanskje noen ideer til Nickel-verket. Jo, men ok, altså ideer,
kan jo gå litt mot avrunding her, og da har jeg lyst til å ta litt etter hva er rollen til nikkel i det grønne skiftet. Og det spørs om nikkelmynter er på en måte det store. Men du har jo med deg et nikkel-metallhydridbatteri. Ja. Batterier er kanskje et stikkord for hva nikkel virkelig kan bety for fremtiden. For det er jo noe med nikkel og dets elektrokjemiske egenskaper kanskje, som gjør det spesielt egnet til å bruke som et materiale i batteri. Og du har nikkel-metallhydridbatterier. Jeg jobber jo til daglig veldig mye med litium-ion-batterier. Jeg har med et her også. Og det som er litt gøy, det er jo et sånn det er et litium-ion-batteri, det er jo også et sånn oppladbart batteri, samme som den nikkel-metallhydridbatteriet, men den har litt høyere spenning, høyere energitetthet. Så det er jo liksom den som har overtatt tronen nå på batterifronten. Ja, det er jo det. Nikkel-metallhydrid, det er liksom litt gammeldags teknologi. Du får det fortsatt kjøpt rundt omkring, men det er ikke så vanlig som det var for 20 år siden. Nei, men dette inneholder kanskje nesten like mye nikkel da. Og jeg tror... hvis du ser på en måte hvilke grunnstoffer inneholder et moderne litium-ion-batteri, så er det faktisk en 15, altså det kommer an på kjemi og så videre, men hvis du har sånne høye energibatterier som du trenger til biler, så kan de inneholde opp mot en 15 vektprosent nikkel, tror jeg nesten, eller kanskje enda mer. Stemmer, ja, ikke sant det? Så hvis man har et batteri på en bil på 70 kWh, så er det kanskje en 70 kilo da, med ja. Nikkel, faktisk. Mellom 50 og 60-70 kilo, ja. Så det er faktisk ganske viktig, og det er jo særlig for sånne høye energibatterier som du gjerne trenger for bil og andre transportsektorer, der nikkel er, jo mer nikkel du har i batteriet, i katodene, desto høyere energi kan du, høyere energitetthet får du. Så det er jo en av grunnene til at Indonesia åpner en haug av gruver, og Kina transporterer dette til fastlandet Kina for å lage katodemateriale. Ja. Men holder dere på med det? Nei, Glencore, altså Glencore-selskapet, det er, vi er jo en del av et globalt gruveselskap. De har foreløpig ikke som strategi å gå videre opp i verdikjeden. Så vår strategi er å kunne levere metaller som batteriprodusentene kan bruke som råstoff til disse batteriene, og så få nikkel inn i batteriet. Ja. Og i den formen som så de kan behandle det og få det i den formen som skal før det ender opp i katoden, da, ikke sant? Ja, vi jobber veldig mye med å se på resirkulering av batterier. Hva kan du si noe om det? Altså når disse batteriene har jo en begrenset levetid, altså mange år, men til slutt så er effektiviteten falt så mye at de må ut av bilen, eller den skrapes, eller hva, ikke sant? Ja. Men da vil vi gjerne få alle de verdimetallene som er i batteriet, og nikkel er jo kanskje det som er mest verdi nå da, få reskulert og få det inn i produksjon, og få det inn i verdikjeden igjen, så mye som mulig. Og det er dette noe dere gjør allerede i dag? Ja, det foregår, det gjør det. Det er jo ikke så veldig stor andel av elbilene som har gått ut av bruk og går til resirkulering. Men nå er det jo. Mm. Og Glencore og Glencore Nikkelverk i Kristiansand, vi får noe resirkulert nikkelmetall og koboltmetall, som da kommer inn som i vår produksjon igjen, så lager vi rene metaller som skal ut igjen, og noe av det da til batterien. Det er kanskje noe som jeg synes er et godt poeng med rent altså metaller. Det krever mye energi å utvinne det og lage det. Ja, det men når du først har tatt det i bruk, så er det veldig enkelt, kanskje ikke riktig ord, men det er i hvert fall mye bedre å resirkulere det, og det skjer allerede i dag, for det er så store verdier i batteriet her. Det er faktisk, og det er jo mye høyere nikkelinnhold i det et batteri som dette enn hvis du skal gå til en gruve i Indonesia. Det er det. I Indonesia så må du jobbe med en malm som inneholder 2% eller lavere nikkel, ikke sant? Og her har vi 15. Og her har du 15, ja. Så det er et mye bedre utgangspunkt å gjøre det mer effektivt, altså med mindre ressursforbruk og energiforbruk. Så det jobbes det med hos oss, og i hele nikkelindustrien egentlig. Ja. Men sånn, helt avslutningsvis, vi nærmer oss slutten her, men
Hva vil du si den største utfordringen for nikkel som grunnstoff, og kanskje også fra et industriperspektiv da? Finns det noen, vi har jo snakket om hvordan det produseres, eller pris, eller? Utsiktene, markedsutsiktene, hvis vi snakker om, om forretning da, ja. Den er jo lys for nikkel. Mm. Men det er et, et metall hvor man må være langsiktig, for det har disse her prissvingningene, syklusene, ja. Mm. Og fabrikken vår i Kristiansand, ja, den, vi investerer for generasjonsperspektiv. Ikke sant? Det er veldig tunge investeringer, og de må da betales ned på lang tid. Ikke sant? Så da må vi kunne overleve disse svingningene, og vi må gjerne ha prosjekter som lever flere av disse svingningene, sånn at du får verdiene ut over tid. Ja. Så nikkel har et, har et, har en lysende fremtid. Norge kan ha en viktig rolle rett og slett for å gi den nikkelen som vi trenger både til rustfritt stål og ikke minst batterier. Ja. Og nikkelverk har en unik teknologi som er utviklet på nikkelverk. Og det er sånn at konkurrenter de prøver å kopiere oss fordi at den er mer effektiv, lavere energiforbruk, lavere utslipp. Lavere utslipp. Og lavere kostnader, ikke sant? Så, så vi ligger i, vi er i førersetet, kan du si. Ja. Og vi har vært der nå i siste, altså vi har vært der hele tiden egentlig. Ja. All raffineriteknologi med elektrolyse, elektrorefining, den har kommet fra nikkelverk, faktisk. Så dere har egentlig ledet utviklingen hele verden? Det har vi. Det er kanskje noe ikke så veldig mange vet. Men da kan jeg spørre avslutningsvis til Ole Martin og, og Birte. Altså, føler dere har lært litt mer om nikkel i dag? Ja, i hvert fall om nikkelverket. Og det er veldig, veldig spennende, det må jeg si. Det er dypt imponert, og jeg synes dette var veldig inspirerende. Ja, og med de årene så gjenstår det egentlig bare å takke for i dag. Veldig gøy å høre om Nikkel. Tusen takk for at du kunne komme, Ole. Og så håper jeg selvfølgelig at, siden vi litt i gang her, at vi, vi setter veldig stor pris på tilbakemeldinger. Vil gjerne at dere skal like å følge podcasten på din foretrukne plattform. Del gjerne med venner, familier, kolleger og andre du tror kanskje kan ha interesse av grunnstoffene. Og så ses vi vel igjen snart til et nytt grunnstoff. Ja, det gleder vi oss til. Mm. Supert, supert, supert. Ok, ha det bra. Ha det bra. Ha det.